Det å koke vann er kanskje det enkleste man kan gjøre. Likevel så er det en del spørsmål som dukker opp, og derfor tenkte jeg at vi skulle snakke litt om det i denne korte videoen. Velg deg en kjele som er passe stor. Den skal ikke være for stor og heller ikke for liten. Så tenk over hva det er du skal lage, og velg riktig størrelse. Så fyller du opp kjelen med vann, kaldt vann. Noen ganger så trenger du å måle opp mengde vann, men i de fleste fall så holder det med å fylle opp. Skal du koke poteter for eksempel, så er det viktig at vannet dekker potetene. Platen lengst ned til venstre blir ofte brukt til å steke ting, så derfor så er det som regel best å koke på platen øverst til høyre. Og en kjele uten lokk koker jo selvfølgelig saktere enn en med lokk. Og motsatt, en kjele med lokk koker fortere enn en kjele uten lokk. Men ingenting koker hvis ikke du setter på plata, og det gjør du på panelet på nedsiden. Vi satte vår kjele øverst til høyre, og da bruker vi den bryteren som øverst til høyre. Som regel så vil du koke vann så fort som mulig. Da velger du nivå 9. Det er altså ikke snakk om 9 grader, utan på nivå 9, altså den høyeste nivå. Grader, det måler vi derimot når vi skal bruke ovnen, men det kan vi ta en annen gang. Kokende vann, det ser slik ut. Det bobler, og det kommer opp vanndamp. Det betyr at vannet holder 100 grader, og det er det som skal til for at for eksempel poteter skal koke. Vi kan også beholde lokket på, men da er det viktig at vi skrur ned temperaturen. Fordi at når du først har fått opp temperaturen i kjelen, så trengs det mindre energi for å holde på varmen. Samtidig så vil mye av væsken også forsvinne hvis du koker uten lokk. Det kaller vi at du reduserer mengden væske. Så alt det her kan være godt å tenke på når vi skal koke vann.